Vi vil her vise hvordan man setter opp e-postvarsling på dine egne og organisasjoner du er administrator for, sine krav. Kasserer og leder for klubb og orga-administrator for særforbund er default satt opp til å motta alle varsler til organisasjonen de administrerer. Alle andre roller må inn og aktivere sine varsler per organisasjon de er administrator for. Vi setter her opp de varslene vi ønsker for dine krav. Som administrator i en organisasjon kan du sette på de varslene du ønsker å motta. E-postene der varslet kommer fra er support@nifto.no. Disse varslene kan havne i spamfilteret da de er automatiske e-poster som blir sendt ut.